Hva skal jeg hive på lavaen? Jeg trenger ikke den. I alle fall. Jeg trenger ikke chest. Jeg trenger ikke iron. Jeg vet, det og her er det en chest med minecart. Den alle, er ikke... Du, jeg kan chest blokker. Med minecart. Alle blokker iron. Er egentlig ganske greit å ha. Jeg fant alle typer blokker chest. Er greit å ha. Ja. Man trenger jo for å tette en døde ender. Ikke, ikke døde ender, men døde ender. Og noen av de nye blokkene. Jeg liker de nye blokkene. Du vet ikke å komme i 1.8 da. Ja, det ja, ja. De liker jeg veldig godt. Ja. Spesielt den der som er vel litt ganske så smooth på en måte. Hva heter den da? Andesite eller noe sånt? Ja. Den er fin. Den elsker jeg å bruke i bygninger og sånt. Den er rød, den er granitt. Ja. Det er granitt. Jeg er ikke så glad i den helt hvite. Det er ditt oritt, tror jeg. Ja. Sånn. Cracked... Åja! Cracked stone brick. Er det sånn som folk har cracket på Pirate Bay nå? Ja. Kim Gidda og... Ja. Men så seriøst. Ja. Kim Gidda og cracka stone bricks på Pirate Bay. Nå kan man bli tatt for. Au! Nei, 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 nei! Jeg dør. Ja. Jeg liker at man sier sånn au og sånt i spill. Jeg dør, ei. Ja. Du ble brent til døde. Ja. Koselig. Nå må jeg finne veien til deg. Ja. Hva er den verste måten å dø på? Drukna? Hva koordinater er du på? Koordinater min, bare vent litt. Jeg må bare tette igjen med iron. Ja. Jeg er på... 240. 40. 240 er den, men ja, også. 1010. 1010? Ja. Oi. Da har vi bevegt oss langt i den ene retningen. Ja. Bevegt oss langt ifra en annen. Jeg har langt å gå. På Karmøy nå, så sier de sånn fra en annen og sånt. Veldig nynorsk der. Ja. Må passe på ikke å si nynazistiske, men nynorske. Nå begynner jeg å blokke med dører. Ja, jeg blokker med iron, jeg. Ta med litt iron, det er alltid greit å ha blokker. Der var det en creeper. En creeper, en creeper. Ja, der var det en creeper, en creeper. Og der var det enda en til creeper. Koselig. De er litt creepy. Kanskje derfor jeg har fått ordet creepy. Og så var det en bak meg god, så da ble jeg omringet. Men jeg overlevde. Sånn. Og der var det enda en til creeper. Ja. De er glad i meg, de. Ja. Han er på biblioteket. De sprenger jo for oss. Du, ja. Vi slipper å drepe de sprenger i stedet. Ja. Han må jo tenke positivt, vet du. Tenke positivt, ja. Ja. Og nå, da putter jeg en dør her. Wow, det var nydelig. Ja, dør og gjerder vil ikke hekte seg på hverandre. Det burde jeg visst. Nei! Nå datte jeg ned. Ah! Nå tror jeg jeg nærmer meg deg. Ja. Jeg har gått i sirkel, jeg visst. Du har det, ja. Ja. Sirkel er verre enn døden. Sånn vet jeg at jeg ikke skal gå inn der. Hvis du kommer over et hål der det er iron doors foran, ikke gå inn. Nei vel. Sånn. Cobblestone. Faktisk, men cobblestone er jo nesten mer brukelig nå enn... Jeg kan se navnet ditt. Jeg kan se navnet ditt. Ja. Jeg kan se navnet ditt.
enda ikke griper. Her er det jo dead end. Hvor langt er det en dead end? Her til. Er det dead end? Nei! Er dette alltid nede i ditt dumme hålene? Ja! Åja, jeg må huske å spise. Oi, jeg er ikke sånn Minecraft-ting-tang. Wow! Der stakk jeg. Jeg stakk så sjukt der. Men du, bare herre. Nei, jeg må legge noe shit igjen. Ja, ja nå tar men, jeg ikke stas. Men hiv det på bålet. Så blir vi kvitt. Så gjør jeg sånn. Så hiv meg inn, tull. Da må vi vise at vi har vært der også, da. Bare, vi tar et eller annet over kista etterpå. Men jeg må bare bli kvitt noe drit jeg også. Du putter ikke diamond inn der. Er du dum? Nei, jeg bare tuller med deg. Ja, sånn. Da hadde folk blitt sure, da. Ja. Bøker trenger vi ikke, det er kjedelig. Vi trenger ikke Minecraft med oss. Den må ikke ut. Ja. Jeg tar faktisk med meg noen av tingene. En god måte med butterhandel. Ja, på en måte. Slipp å droppe. Det kan vi i alle fall bare droppe. Nei. Button, det trenger jeg ikke. Er det noe annet jeg ikke trenger? Du, hvor tar du vekk maten? Jeg har masse mat, jeg har en stekk. Ja, jeg tar med meg maten i tilfelle. Ja, i tilfelle du skal bli hungersnød. Oi, ja. Det er to creeper her, pass deg. I tilfelle vi er i Egypt og hungersnød. Eller i ørken. Å, koselig. Ja. Ok, hvor langt er det ikke en dead end? Vi må fokusere. Sånn, og sånn. Ok, nå går vi opp, Mathias. Ok, er du klar? Vi går opp. Vi må til den der ravina, og så går vi opp. Ja. De som ser på så tenker sikkert, oi, så dårlig de er. Men så godt kan man være flink i caves. Ja. Det er ikke det du øver på. Ja. Å, her er det opp. Yes, vi gikk etter. Det går an å være dårlig i PvP og flink i PvP. Ja, men du øver ikke caves. På caves. Ja, det er liksom, ja. Hva gjorde du i går da? Jeg øvde på å gå i caves. Hvor er du? Nei! Er du under eller over? Nei, jeg datt enda mer ned. Ja, nothing. Ja! Creeper. Ja. Den kan jeg blokke. Det er akkurat lærere på ungdomsskolen sier det. Den kan bli blokka. Det kan bli blokka. Nei, du, jeg må ikke ta hele wood. Så dum er jeg ikke, Mathias. Heller iron and wood, for å si det sånn. Ja. Det er sånn, da tar jeg, sånn, tar jeg massivt av... Oh. Ok, nå går det oppover her, hæ? Jeg tror jeg er på nivå 48. Ja. Høyeste på en stund, det. Åh, der er en creeper, ja. Ja, ikke spreng. Nå slår jeg bare deg i hovedet med et diamond sword. Et veldig skarpt sverd. Oi! Oh, ja. Jeg føler at creeper er veldig hissige. Jeg hørte det bare smell. Det er liksom at de blir så sure at de eksploderer. Ja. Ja. Ser den. Ja. Ja. Dead end. Da må vi finne ut av hvor langt denne dead enden varer. Det er faktisk hele her. Ja, det var et ganske svært område med dead end. Sånn. En ny dead end.